Hei, da kommer det en liten rytmediktat, og denne diktaten her, den går i 3/4 takt, og består av en takt. Den høres slik ut. 1, 2, 3. Da, da, da. Dersom du ønsker å høre denne flere ganger, kan du spole filmen tilbake nå, eller du trykker på pause dersom du trenger tid til å tenke deg om. Da tar vi fasiten. 1, 2, 3.